I går så holdt jeg, tok jeg min første replikk, og jammen så lurer jeg på om jeg ikke ble utsatt for et forsøk på hersketeknikk. Fikk første valget til komiteen. Blir det familie og kultur fremover? Her er laget, vet du. Her er laget på miljøkultur. Og skal jeg finanskomiteen? Det blir veldig, veldig spennende. Jeg har verdens beste leder, det overbevist om. Havna i justiskomiteen. Så fornøyd. Jeg òg. Supert. Vi er blitt fordelt i komité. Jeg skal jobbe med næring, så enten så faller de poteter, eller så faller de fisk. Et sted der imellom. Første replikant er Turi Kristensen. Det var en kar fra SV som med vilje misforsto mitt spørsmål til ham. Kristensen. President. Eller om representanten vil fortsette å lukke øynene for den største årsaken til økte forskjeller, samtidig som han tar til ordet for økt innvandring til Norge. Det var et overraskende spørsmål. Jeg synes det er et veldig spesielt inngangsport. Kristensen. President. Da er jeg redd at representanten misforstod mitt spørsmål. Og selv om jeg oppklarte spørsmålet, så bare fortsatte han å si at nei, jeg tror jeg forstod deg rett. President, jeg tror faktisk at jeg forstod det opprinnelige spørsmålet. Men så lett slipper man ikke unna hvis det er meg man har med å gjøre. Så dette kan vi bare la være å prøve.